Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på samlingen av Italia og kan si, temaet nasjonalismen som kitt. Vi skal da ta utgangspunkt i kompetansemålet, gjøre rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. Italia er, kan si, en bestående av en rekke småstater, kongedømmer og pavestaten etter Wienerkongressen i 1815. Så et Italia finnes på en måte ikke. Men ideen om Italia finnes, og det er da spesielt da i nord, hvor østerriksk innflytelse og litt lenger i midten, fransk innflytelse, er på en måte nøkkelen til å få samlet Italia. Kongeriket Piemonte Sardinia, altså det som er merket med mørkeblått, det er, kan si, det rike delen av Italia, altså for så vidt også leder samlingsprosessen. De har en statsminister som for så vidt ønsker å utvide sine områder på vegne av kongeriket, og Camillo Cavour, han er da statsminister og leder samlingsprosessen fra nord mot østerriksk innflytelse. I sør så er det en som heter Giuseppe Garibaldi, som er kanskje mer en nasjonalist og en større grad liberalist, i hvert fall enn Cavour. Og en som da ønsker å frigjøre de undertrykte menneskene som lever i kongeriket Napoli. Så han, med sine rødskjorter, som det heter da, så sender han sine styrker inn i Sicilia og starter en frigjøring av kongeriket Napoli. Og i 1860 så greier han på en måte å frigjøre dette her da. Det som skjer nå er at Cavour og Garibaldi på en måte inngår da i denne samlingen i Italia. Så rike i sør og de nye etablerte rikene i nord slår sammen da Italia. Disse årstallene her representerer tidspunkter hvor disse på en måte inngår da i det som skal bli Italia. Dette må ses i sammenheng med samlingen av Tyskland. Fordi at flere av disse krigene, for eksempel om Venezia i 1866, det inngår på en måte i den tyske samlingen og krigen mot Østerrike. Og det samme gjelder for så vidt også etablering av pavestaten, som handler, altså skjer jo da i sammenheng med at Tyskland, går, eller Prøysen da, går til krig mot Frankrike, og Tyskland blir etablert. Det skjer samtidig. Så får man da etablert til slutt kongeriket Italia, med kan si, Piemonte Sardinias kongsslekt da, som tar navnet da kong Victor Emmanuel den andre, som da blir konge i hele Italia.